laget mot slutten av 80-tallet et fjernsynsprogram fra Storfjorden på Sunnmøre. Og gjennom dette arbeidet så ble jeg så oppslukt av disse mennesker og dette livet, og jeg fikk veldig mange reaksjoner etterpå fra sjåvarene. Og da var det ideen dukket opp. Fra 20 meter, rett ned før det, og stå på hylle. Nettopp fordi at det så veldig mye kommersielt, det som blir vist, så vi svelteforet på stoff om vanlige mennesker. Vi elsker gamle, ta opp at det gamle tradisjoner. Vi får en del tips gjennom deg vi lager program om, men det aller meste, det gjennom aktiv research. Ok, folkens, seil over! Det kan jo være slitsomt, men vi skal ikke stikke under en stol at vi også jukser litt, og tar om nødvendig helikopter.